original Boston, because that's where they chucked them out. Veldig vakkert. Veldig bra. Tusen takk. Takk. Det er ikke mot okkupasjon. Nei, det er mot okkupasjon. Nå det er demonstrasjon for israelsk palestinsk barn som sivil, som dreper folk. Nei, Israel og palestinien. Dere kan se på den poster. Jeg kan vise deg. Bro, fuck det flagget der, fjern den da. Fuck Israel. I respect your opinion. I truly do. But I think they should be together. If not now, if we don't shout for peace, there will be no peace. Salam alaikum. Peace, man. Huh? Peace. Ja, man, det går ikke. Han har rett. Jeg er ikke norsk. Så prøver vi å gå ned, og så blir det med oss.